Anna Hjørtorp og Frida Haugol, en kalasseier mot Jerpen. 38-20 på bortebane, det lar seg høre. Hanna, 12 mål. Hva spiser du til frokost i dag? Det spiser jeg ikke. Noe jeg måtte spise neste gang også i hvert fall. Fortell litt om hvordan du opplevde kampen. Jeg tycker vi står egentlig veldig bra gjennom hele. Bakåt tycker jeg vi står bättre än vad vi gjort på hela säsongen nästan. Och säger mål på det som bara stänger. Ja, jättebra. Och framåt får vi ett bra flow och spelar ut bollen bra. Och... Så jag tycker vi har jättebra matcher i stor hela. Dere hadde noen mål, og dere har trent på noen ting, Frida. Holde Jerpen under 24, det gikk jo greit i dag. Og også en del andre arbeidsmål som dere har holdt på med. Fortell litt hvordan inngangen har vært, og hvordan du synes det selv funket. Jeg synes at det har vært en utrolig bra inngang til den kampen her. Jeg synes at vi hadde en god pause på midten der, hvor vi... Vi hadde en god pause nå på litt siden, hvor vi bare fikk liksom senka skuldrene litt, gått bort fra det stresset som har vært en liten periode. Samlet krefter, møttes igjen. Ja, synes vi har jobbet godt med å beholde roen, stå i konseptet vårt, snakket mye om det. Så ja, det med å få bort de tekniske feil og egentlig bare finne tilbake til det gode vi har levert av den sesongen her. Nå er det klart at Ravens kommer ikke unna kvalik, og Ravens kan heller ikke bli tatt igjen av Follo i forhold til plassering. Det betyr at Ravens møter den som blir nummer tre av Volda og Flint. Tenker dere noe på det nå? Altså, jeg tenker litt at det er ubetydelig hvem av de vi møter i den kvaliken. Jeg tenker at vi har som mål om å gå i den kvaliken og ta begge motstandere like seriøst. De har jo vunnet mye i sin divisjon, vi har hatt det litt tøffere. Så jeg tror det liksom blir viktig nå at vi bruker nullstiller, bruker kampen på søndag godt, og så skal vi være klare for hvem enn vi får. Kamp på søndag blir en duell mot Camilla Herrem, Hanna Hjørtorp? Ja, det blir tøft. Det blir tøft? Ja, hva tenker du om henne? Nei, hun er jo så klart en jättebra handballspiller, så henne får vi verkligen ha koll på. Men jeg tror vi får fokusera mycket på vårt spel och som Frida säger, få med oss en bra, en god känsla inför det här kvalet som kommer. Det är väldigt bra. Då får dere god tur hjem, jenter. Takk.